Hei sånn, og velkommen tilbake til kanalen vår. Navnet mitt er Alexandra. Jeg går andre året på en bachelor i teknologidesign og ledelse her i Gjøvik. Sommerferien er jo rett rundt hjørnet for de fleste av dere. Jeg vet at den sikkert blir knallbra. Men jeg vet også at veldig mange av dere har søkt studiet til høsten. Er kanskje litt spente, litt nervøse, har veldig mange spørsmål dere har lyst til å få svar på. Så i dag skal jeg svare på noen av deres spørsmål som dere har sendt oss på Instagram. Er dette noe du lurer på? Da er det bare å følge med videre. Spørsmål 1. Hva er deres beste tips for nye studenter? Det beste tipset fra meg må nok være å være med på ting. Allerede første uka så arrangeres fadderuka, som byr på massevis av forskjellige arrangementer, leker, aktiviteter osv. Og dere kommer til å bli kjent med mange nye mennesker, og så er det en knall mulighet til å bli bedre kjent med både byen og skolen og tilbudene til NTNU. Det er altså helt forståelig om man ikke kan være med på alt, for det er heller ikke nødvendig, men vær med på det du kan og det du har lyst på. I tillegg så vil jeg anbefale å ta det litt med ro helt i starten. Jeg skjønner at veldig mange av dere er nervøse. Jeg var det selv i starten. Men tro meg, det er ikke noe å være redd for. Sånne ting som pensum, PC-valg og timeplan, det får dere vite allerede de første dagene på skolen. Så det er ikke noe stress over, for det kommer. Spørsmål 2. Hvordan fungerer fadderuka? Og fadderuka er for alle nye studenter, og den gjennomføres for å gi muligheten til å bli kjent med andre studenter, bli kjent med byen og bli kjent med skolen. Det arrangeres forskjellige konserter, leker, spill og andre typer arrangementer. Så kort sagt, det er veldig mye morsomt som skjer under fadderuka. Gi oss en tommel opp hvis du gleder deg til fadderuka, for det burde du. Det som også er morsomt er at fadderuka arrangeres av et fadderstyre, som består av studenter. Så altså fadderuka arrangeres av studenter for studenter. Spørsmål 3. Hva er Teknostart? Så Teknostart er et obligatorisk oppstartsprogram for alle førsteårs sivilingeniører. Og den arrangeres første uka av semesteret, som i år er uke 33. Spørsmål 4. Tips om man er usikker på hvilket studie man skal ha på førsteplass. Og mitt beste tips til omprioritering er å faktisk sammenligne de studiene du står mellom. Når du går inn på NTNU sin nettside og under studieprogrammet ditt, så finner du noe som heter studiets oppbygging. Etter å ha valgt årskull får du oversikt over alle fagene som du kommer til å ha hvert semester. Man kan klikke seg inn på alle fagene og lese en ganske nøye beskrivelse av hva fag innebærer og hva man kommer til å lære. Så etter å ha gjort det, så kan man da sammenligne de fagene på de studiene man står mellom. Så tror jeg man ganske raskt vil finne ut hvilket studie som skaper mer interesse. Så det er bare å følge magefølelsen og ta det valget du føler er riktig for deg. Og husk at om du finner ut etterkant at det ikke var det riktige studiet, så er det faktisk ikke verre enn å bytte. Spørsmål 5. Kan man bruke angrerett på studentbolig man har booket, får man depositum tilbake? Ja, man kan bruke angreretten sin innen 14 dager etter kontraktsignering, og da får man depositum tilbake. Utenom gjelder 2 måneder oppsigelse. Spørsmål 6. Blir lagt ut flere bolig i løpet av juni? Og jeg vet at veldig mange av dere lurer på det samme, og er kanskje litt stressa om dere kommer til å få dere bolig til høsten. Og jeg har vært i kontakt med SIT for å få svar på det. Det som er at SIT har studentbolig til ca. 16% av byens studenter, som da åpenbart betyr at de ikke er i stand til å gi bolig til alle. Og det er jo selvfølgelig nå om sommeren at det er størst interesse for de boligene. Og som vi har fortalt dere i en tidligere video, gjerne sjekk den ut forresten, så har SIT endret system, så nå er det slik at man booker bolig. Så de boligene som er ledige nå, de ligger ute på nettsiden og kan bookes. Boligene blir lagt ut 2 måneder før eventuell innflytningsdato,
For det er den tiden som tilsvarer oppsigelsestiden. Så ja, det kan bli lagt ut flere boliger i løpet av sommeren, men det må man bare følge med på. Jeg vil også anbefale å melde interesse på flere boliger, slik at man får varsel med en gang når de blir ledige. Spørsmål 7. Kan man klare seg med bare studielån, eller burde man ha en jobb ved siden av? Først og fremst er det ganske avgjørende hvor mye man betaler leie. Betaler man 3000 leie, da kan det kanskje gå, da har man ganske mye å gå på. Men betaler man derimot 6000 i leie, da kan det bli litt knapt. Jeg personlig foretrekker å ha en jobb ved siden av, både fordi jeg betaler ganske mye i leie, og liker å ha den økonomiske sikkerheten, og bare vite at jeg kan være med ut på ting. Et tips kan også være å ikke bruke opp storstipendiet, som da kommer i januar og august, på ting som fest og shopping, så har man litt mer penger å bruke resten av semesteret. Om du er veldig usikker på om du vil ha jobb eller ikke, så vil jeg anbefale å vente litt med det i starten og prøve ut. Så tror jeg du ganske raskt vil finne ut om du føler behovet for en jobb eller ikke. Spørsmål 8. Hvordan er overgangen fra VGS med tanke på at man må være mer selvstendig? Ja, det er ganske stor overgang, for som du sier, man blir mye mer selvstendig, man blir sin egen sjef, og kan i mye større grad planlegge hverdagen sin selv. For noen kan det være litt utfordrende, spesielt i starten, men da vil jeg anbefale å prøve å organisere dagene sine, og finne en måte man liker å jobbe på. Da har vi siste spørsmål for i dag. Integrert master versus bachelor med påbygging av 2-årig master. Det er faktisk litt vanskelig å svare på, for det må man finne litt av selv. Man kommer med litt sånn fordeler og ulemper med begge to, så kan man ta den avgjørelsen selv. Bachelor er jo først og fremst 3-årig. Man skriver en bacheloroppgave, og den er ofte litt mer praktisk rettet, fordi man skal ut i arbeidslivet allerede etter 3 år. Integrert master derimot er 5-årig. Man skriver masteroppgave. Siden man ikke skal være klar for arbeidslivet etter 3 år, så legger studiet opp litt annerledes. Du får en litt mer teoretisk dybde de første årene, som da gir en god grunnmur før man spesialiserer seg videre. Om man skal søke seg inn på en 2-årig master etter bachelor, er det ofte visse krav man må tilfredsstille. Blant annet er det ofte karakterkrav som gjerne ligger på C eller B i snitt. I tillegg kan det være krav til antall studiepoeng innen et valgt fagfelt, som for eksempel teknologi eller design, eller ja, det er spørsmålet hva man skal søke seg inn på. Men derfor bør man vite litt i forveien om man har lyst til å søke seg inn på en master senere, slik at man kan tilpasse studieløpet etter det. Og hvis man skal bygge videre på en master, så må man da søke seg inn på nytt, og da søke på en ny plass, mens når du går integrert master, så har du sikret plass i alle 5 årene. En annen ting som er veldig viktig å påpeke er at når man går bachelor pluss 2 år i master, så er det ikke alltid man er kvalifisert til å få tittelen sivilingeniør. Da var vi i mål med dagens spørsmålsrunde. Jeg håper dere fikk svar på det dere lurte på, og føler dere litt mer trygge nå. Om det skulle være noe mer du lurer på, så er det bare å sende oss spørsmål, enten her i kommentarfeltet eller på Instagram. Vi svarer hver eneste dag. Kos dere masse i sommer, så ses vi til høsten. Ha det bra!